Nå har vi ikke forvillet oss innpå, men i hvert fall gått inn på Galleri Hanto i Haugesund sentrum. Her det en utstilling nå av Nina Sandøy. Masse flotte malerier, hvis de kaller det malerier her da. Her har vi kunstnerne selv. Ja, alt må være rett her nå, det er viktig. Ja, det er det. Du, jeg sa malerier når jeg gikk inn her, men vi kaller det igjen strengt at det ikke er det. Jo, det er akrylmalerier. Nesten rett, akrylmalerier. Ja, og så bruker jeg kull og kritt og litt grann oljepastell på. Ja. Ja. Jeg skal ikke påstå at jeg har kjempepeiling, men sånn umiddelbart så fikk jeg jo et voldsomt godt inntrykk når jeg ser disse akrylmaleriene dine. Hva er det som er teknikken? Hvordan lager du de? Nei, altså av og til kan ideen komme først og jeg skisserer opp, eller så bare begynner jeg å male som en del av prosessen. Men jeg bruker akrylmaling, og så legger jeg på flere lag, og så jobber jeg også med kritt og kull samtidig. Ja, nå må jeg kikke litt rundt her. Du er ekte Haugesunds jente, er du ikke det? Mm. Ja. Hva er det du vil fortelle med bildene dine? Altså, det som jeg synes er viktig, det er den kunstopplevelsen som skjer mellom den som ser på bildet og selve bildet. Fordi at en velger jo gjerne et bilde som virkelig treffer en. Og da er det det å skrive sin egen historie inn i bildet. Det er gjerne da vi velger et kunstverk. Rett og slett. Hvis du unnskylder meg litt. Skal dere kjøpe noe her? Har dere funnet noe som frister? Egentlig ja, så har jeg det. Hva står? Dette som står her, eller henger her. Det? Ja. Hvorfor falt dere for akkurat det? Fordi vi har et par av henne fra før, og så liker jeg veldig godt den blåfargen sammen med den brune, og så den dynamikken som finnes i bildet. Og dette har dere ikke kranglet om? Dere er enige om at det går for det? Jeg tror det, ja. Ja, de er flotte. Kjempefine. Når jeg ser rundt her, Nina, så er det nesten bare damer på bildene, eller er det jeg som ser feil? Jo, du har rett i det. Og det handler om at jeg har tegnet mye kroki og akt når jeg begynte for 25 år siden. Og da var det mye damer. Men det er ikke bare fordi jeg snakker om kvinner. Jeg vil formidle det universelle med det å være menneske. Det å bli kastet ut i livet ute på en scene uten fasit og manus. Og så er du der da, alene. Men det er ikke... Kvinnene er bare liksom et symbol på det å være menneske. Her er det vel forresten en mann nå. Hva vil du si med akkurat det bildet? Ja, altså dette her bildet, det er direkte inspirert fra Simon Strangers bok Leksikon for lys og mørke. Der snakker han om ord for ordene mellom oss. Jeg har lest boken, jeg hørte han når han var i Edda, og jeg synes det var helt fantastisk. For det som skjer mellom oss, det kan skape krig, og det kan skape fred. Så når to møtes, så må vi huske på de ordene som vi bruker. Hjertet av og til utenpå. Vi trenger kanskje en rakett for å få dette til, og så er vi connectet til omverdenen. Rett og slett. Ja. Voldsomt interessant og kjekt å se. Jeg vet at du ikke er så opptatt av omsetning og priser, men uansett, har det gått bra? Så langt har det vært mange innom? Ja, heldigvis så har det vært mange innom fra Haugalandet, og det setter jeg stor pris på. Det er jeg kjempetakknemlig for. Jeg tror vi trenger kunst og litteratur og musikk, spesielt nå etter korona. Jeg snakket med han Fredrik som jobber ute. Han sa at hver gang hun Nina henger opp noe på veggene her, så ja, det henger ikke lenge, for å si det sånn. Du har et godt navn, tydeligvis. Ja, takk for det. Jeg har et veldig godt samarbeid med Galleri Hanto. Både Fredrik og Anita her har gjort en kjempejobb. Så jeg er skikkelig glad for å stille ut her for fjerde gang. Har du tid til å gå på Silleias konserter og den slags i helgen nå, når du har dette? Nei, akkurat nå så har jeg ikke det. Jeg håper at du har anledning til å kose deg under Silleiasen. Hvis ikke, så får du ha en riktig god helg i alle fall. Så vi er tilbake med nye sending på mandag.